smittsomt. Skjønner du? Velkommen til et nytt Skjønner du? Det er lenge siden, og jeg kan godt forstå at dere lurte på hvor er blitt av meg. Men det har jo hatt en del med helseproblemer å gjøre. Det har mange fått med seg. I dag var vel første dagen hvor jeg virkelig følte at jeg var fullt restituert og gikk den lange turen på normal tid. Og det kjennes godt, og jeg er jo blitt fortalt at det tar lang tid å komme seg når man gjør sånn alvorlig inngrep. Så da har det jo skjedd mye mens vi har holdt på, og vi har fått med oss det meste. Men vi er ikke klart å gjøre noe, skjønner du. Nå har jeg hørt mye på Jesse Waters, Laura, Bannon, og begynt å høre også på Dan Bongino. Han er jo tidligere politimann fra New York og har jobbet i Secret Service, som er en stor organisasjon. Det er jo de som passer på presidenten og de som har gått av. De får jo beskyttelse også i ettertid, og det er hele 7500 av dem. Så han vet hva det vil si å både jobbe ute på gata og hva truslene innenfra betyr. Dan Bongino har vært gjest på Fox News, men han har, fordi Fox har tatt en vending mot Trump, så har han bare vinket farvel til alle de fete oppdragene og kjører nå helt sitt eget løp. Og det gjør han fordi når det dukker opp en hendelse som 7. oktober, så er det for Israel og amerikanere og europeere det samme som 9-11. Det er akkurat, det er de samme kreftene. Det hører du ikke noe om i norske medier, at de samme som angrep World Trade Center og Pentagon og var på vei mot Det hvite hus eller Kongressen, de var det som drepte 1400 israelere. Det er det ikke populært å si, for på disse 20 årene er Norge blitt stadig sterkere under innflytelse av islam. Og våre myndigheter er absolutt påvirket og bøyer seg inn under islam, mens befolkningen kanskje heller trekker seg unna og står og ser på i taushet. Her har vi en veldig viktig oppgave, fordi vi skal tale sannhet. Vi skal si det som det er. Og det er å slå fast helt enkle prinsipper, som at islam er en premoderne religion. Det er ingen forskjell på tro og politikk og samfunn. Hele samfunnet skal underlegges religionen. Og dette vet våre myndigheter, dette vet partiene, og dette vet mediene og akademikerne, men det er aldri oppe til diskusjon, for de tør ikke ta den diskusjonen. Og deres hellige bok, Koranen, den er ikke skrevet av mennesker, den er skrevet av Allah selv. Og derfor er den uforanderlig. Og i denne boken står det da noen vers som kalles sverdversene, og de er yngre enn de eldre, noe mer fredelige. Og disse har forrang fremfor de fredelige. Og de er blodige, og de er ikke sovende. For mange muslimer så er jo dette sovende bestemmelser, for de leser aldri Koranen. Men for de som er troende, så er de klar over disse påleggene om å drepe de vantro. Det hører vi jo heller ikke om i norsk offentlighet. Og jeg må bare si, jeg misunner ikke norske lærere som da har klasser hvor en stor del av barna kommer fra muslimske hjem, og hvordan skal de navigere dette i forhold til norske elever som
Ja, hva kommer de fra i dag? De kommer jo ofte fra hjem som tror de er ikke-religiøse, som er sekulariserte og har kommet lenger. Hva nå det enn måtte bety. Men disse barna er helt forsvarsløse overfor da en religion som er, ikke har forandret seg på 1400 år. For det har den ikke. Og den har fått et oppsving. Det muslimske brorskap ble jo grunnlagt i 1928 av Hassan al-Banna. Og holdt på å snu Egypt på hodet. Så det militærdiktaturet Egypt har, det er jo et resultat av at det muslimske brorskap prøvde å islamisere Egypt og innføre sharia etter at Hosni Mubarak ble styrtet. Så egypterne, de vet, de så tydelig tendensen og fikk veltet brorskapet, og det ble da en sterk mann igjen, akkurat som med Hosni Mubarak. Men det er jo ikke vi. Vi har ikke noe sterk mann. Tvert imot, vi har bare myke menn. Og her skjærer islam gjennom det norske samfunnet, eller kanskje særlig eliten, som en kniv gjennom en varm kniv gjennom smør. For når islamister som i Islamnet kan få kjøpe et skytesenter, så er selvmordsinstinktet blitt veldig sterkt hos plan- og bygningsetaten i Oslo. De har gitt den tillatelsen, og det snakkes ikke om det. Snakkes stadig om dette senteret, men ikke om at det har et skytesenter, en av de mest moderne og store i Skandinavia. Og da, når du ser hva som skjer i Gaza og i Sør-Israel, så bør du kanskje tenke deg om to ganger og spørre, er Raymond Johansen og Oslo byråd gått fra vettet? Men de tar rett og slett ikke virkeligheten på alvor. Men Israel har da fått smake hva som skjuler seg i denne radikale islam, og det er altså en versjon militser, Hamas, islamsk hellig krig, Hizbollah, og tilsvarende militser i Syria, Irak, i Jemen, og de styres og finansieres fra Iran. Og det er dette som gjør at disse sunni-regimene veldig gjerne ser at Israel rydder opp og knuser Hamas, og gjerne også Hizbollah. Det hører du ikke Sissel Wold si, fordi hun er en peacenik, og peacenikker de havner på Hamas side. Det er jo det store paradokset, at jo mer fredsvilje de er, sånn som Bjørnar Moxnes nå, han vil jo at Norge skal tvinge Israel til å innføre våpenhvile, jo nærmere står de Hamas. For de snakker ikke om realitetene, de kurtiserer, Moxnes kurtiserer da en stor og økende velgermasse, som man ser at Arbeiderpartiet ikke har så veldig godt tak på. Men, og NRK hjelper Rødt ved ikke å rapportere ufordelaktige ting om Hamas. Som for eksempel at det står i Wall Street Journal at 500 krigere trente i Iran på denne operasjonen. Og du ser jo av måten de kler seg på at de ønsker å bli idolisert. Og vestlige medier er jo med på å bygge opp under en sånn, jeg kaller det blodmystikk og herodyrking. Heltedyrking. Men det var ikke så veldig mye heroisme over det de gjorde 7. oktober. Og allikevel så valgte NTB å kalle det krig mellom Hamas og Israel. Krig som raste hele dagen. Og de kalte det en militær operasjon. Dette er det Hamas selv kalte det. Og norske medier fortsetter å sitere helsedepartementet, helsemyndighetene på Gaza,
uten å si at dette er som å sitere en part i en krig, nemlig Hamas. Vi skal se en film, og det er bare på 10 minutter, fordi Bongino sier at du må ta dette alvorlig. Disse folkene, denne fienden, er i våre land. Det er millioner av dem i USA, det er mange millioner i Vesteuropa, og vi vet ikke hvem det er, vi har ikke kontroll på dem. Det vi vet er at norske myndigheter og medier, eller særlig mediene, da, ønsker å hente flest mulig hit. Og derfor er de jo ikke interessert i å få fokus på hva det var Hamas gjorde i Israel. Det sterke med dette her, og jeg sto og jobbet med veden jeg faktisk da jeg hadde dette på øret, og jeg bare kjente at dette var det man kalte 9-11 for Ground Zero. Det disse to nødhjelpsarbeiderne forteller, det er hva Hamas gjorde. Og vi skal ha en kort innledning av Bongino, og så kommer vi til deres vitnemål, og så kommer vi til, jeg tror vi tar det i ett take, Dan, så kommer vi til hvordan det var mulig for dem å gjøre disse tingene. Og da kommer vi inn på at de var kjemisk påvirket. De har tatt et stoff, det er en modifisert kokainblanding, som gjør at du mister alle moralske sperrer, all frykt. Og vi har hørt om det i borgerkrigen i Syria, og nå har altså Hamas brukt det mot israelere. Da tror jeg vi ruller den filmen, Dan, og så snakker vi etterpå. Nå sier jeg fra advarer dere, fordi den videoen som kommer, den er sterk verbalt. Den beskriver noe som skjedde. Det vises ikke ferdige bilder. Men YouTube vil ikke tillate at dere ser dette her. Så hvis dere vil se hele videoen, så må dere gå på Rumble. Og så skal jeg hilse fra Dan og si, husk å støtte dokumentet.